X. Det er ingen X-er, eller? Det er rart. V. V. Du heter? Hæ? V. Guttelagshell på Tonstadli. Og så var det en som spurte meg, har du lyst til å gå på ski, Hilde, spurte han meg. Så sa jeg, ja, det hørtes fett ut, for det synes jeg ikke. Så sa han, kanskje du vil reise på guttelag da? Så sa jeg, ja, det hørtes spennende ut. Så derfor har jeg havnet hele med alle dere gutter og menner. Og det er ikke hver gang jeg er bare med gutter og menner, altså. Det er så många människor förstör sina liv, så få som misstänker på vatten det går. Vi är i burar på tärning som vi kommer alltid igen.